Ullebi, Ullebi, ah, her! Vi drar til Ullebi! Ernest, kom igjen! Vi skal av sted til Ullebi! Ja! Celestine! Er dette Ullebi, hjemstedet ditt? Det er en tulleby, Celestine. Bare vent, her er alt en stor fest. Det er musikk overalt. Og her i Tulleby er det bare én ting vi bryr oss om, nemlig musikk. Musikk, politiet! Det er forbudte toner! Dette kommer du i fengsel for, kamerat! Hva er dere snakker om? Stadig på jakt etter toner? Mi faså! Grip han! Fra nå av er bare én tone tillatt. Det dummeste jeg har hørt! Ja, men så er det bare. Dodolf! Hold øye med han. Han kan lede oss til mi faså. Men han er jo fortsatt din sønn. Han er musiker. Mitt fasol er ettersøkt for musikalsk motstand. Fasor. Ja, men det har jeg vel ikke. Feil. Vi kan ikke bare dra. Den musikalske motstanden har bruk for oss. Celestine! Reisen til Tulleby. Hvis du leter etter tonene, så finner du melodien.